Det å være bussjåfør, det innebærer en veldig allsidig jobb. Du møter mange ulike mennesker hver eneste dag, og ikke én dag som er lik den andre. Å være bussjåfør, det er en samfunnsnyttig jobb. Det er mange mennesker som er avhengig av oss, både til jobb og skole, og fritidsaktiviteter. Også er det en samfunnsnyttig jobb fordi at vi tar vare på miljøet. Jo flere som reiser kollektivt, jo mindre forurenser vi. I tide så har vi flere utviklingsmuligheter. Blant annet så kan du bli teamleder, du kan bli instruktør, du kan ta fagbrev, og så kan du bli trafikkleder. Arbeidsmiljøet i tide er fantastisk, og så gjør tide mye for å styrke arbeidsmiljøet. Blant annet med Tide Games. Her på avdelingen så har vi velferdslag og masse aktiviteter rundt det. Arbeidsmiljøet er en av grunnene til at jeg fortsatt vil være i tide. Og det går igjen i gangene. Hilser alltid. Hvordan går det med deg? Så du treffer noen i teamet ditt.